Der kankan ha. Ama yine taş. Babe. Da var vi endelig tilbake med neste episode, og i dag er det M13 som skal til pers. Loadouten ser slik ut, og jeg pairer han opp med en PPSH hipfire build som ser sånn ut. Og gi meg beskjed i kommentarfeltet under om du foretrekker disse filmene på engelsk eller på norsk. For meg spiller det ingen rolle. Så lenge du ser på og koser deg med filmen, er fornøyd med contentet, så er jeg fornøyd. Kos deg med filmen. Peace! Tusen takk for sub, Warrior of Valhall. Tusen hjertelig takk. Og en rett bak ryggen din da. Ja. En down. Right. Jeg hører ikke en dritt. En til. Jeg plater. Lander igjen på seg. Wait, what? Kom han bakfra. Løp en rett forbi deg, tror jeg. Nei! Du kødder! Nei! Jeg ble bæsjet på! Jeg klarte ikke å se henne en gang! Å, fy faen, det var 200. Det var 200 ikke, han kom inn i vinduet bak meg. Han fikk free kill han. Han er her. Åh. Ok. En down her. No. Er de oppe? Nei, nede. Første etasje. Kommer den her. Du tok inn? Ja da. En til du. En til du. Jeg trenger plates. Han andre er på toppen. Han tok en granat. Er han downa på toppen her? Oi, satan. Nei! Hvem er det som skjøyt på oss nå? Fra der vi kom fra, eller fra... Biton. Oi, jeg må opp på taket der, ok, greit. Jeg er fucked da. Jeg må bare prøve å... Hva var det jeg dreit meg på? Treffer noe jævlig. Så jeg plukker opp en sniper her. High alert, der. Ser dem ikke. Står der. Enemy precision airstrike. Stay alert. Er jeg safe inne her? Ja, det tok en. Ja, en til oppover. Jeg no-scope han. Han var på kanten der. Tok en. Thank you. Nei, flyr en godt forbi meg. Det kan ikke han ha. En død. Han er oppe her. Jeg skal streke meg. Åh, fuck. Jeg har akkurat ut. Der er en her. Der kom han.
Drept nok ned, tenker jeg. Oi. Jeg så snipa rett til venstre på den nå. Sam. En som løper mot buy station, en som løper mot buy station. Så det. Åh, han døde. Løp meg inn. Let's go! Der fikk vi M13 gameplayet, første gamet. Tusen takk til alle som så på filmen. Neste video er det Grau som skal opp. Hvis du kan være så vennlig å legge igjen en like og subscribe til kanalen min, så ville jeg vært utrolig takknemlig. Jeg legger utrolig mye tid inn i å redigere disse filmene selv. Det ville hjelpe meg masse. Tusen takk for at du så på filmen, og på gjensyn. Big love the Viking.